kjære alle sammen, da har jeg gleden av å ønske velkommen til Civita kveld på bakgården på Grünerløkka. Jeg skal snart skru av musikken også, for nå skal det være møte. Dette er det siste møtet vi har før sommeren, og i dag så skal vi snakke om norsk politikk. Hva er situasjonen, og hva er utsiktene fremover mot valget høst, og kanskje mot valget frem mot 2025? Og vi skulle gjerne ha sittet ute, men regnet gjorde at vi måtte være inne, så da får du holde ut den times tiden som vi er her. Vi har et utmerket og veldig kompetent panel. Det er Tone Sofie Aglen, som er kommentator i NRK. Så er det Bjørgul Braanen, som er politisk redaktør i Klassekampen. Så er det Erik Mosveen, som er politisk redaktør i Avisa Oslo. Og så var det sikkert noen som trodde at Fridtjof Jacobsen skulle sitte ytterst der. Han er jo politisk redaktør i DN, og han kommer etter hvert. Han var oppholdt med noe som var veldig viktig. Men Agnar Kårbø, som er politisk redaktør i Kommunal Rapport, han har stilt opp på kort varsel for å hjelpe oss litt å se på hva bildet er nå lokalt foran valget. Så får Fridtjof hive seg på debatten litt senere. Men jeg tenkte vi kunne starte med å si litt om den situasjonen vi ser på meningsmålingene. Det er det store bildet. Det har jo vært ganske stabilt ganske lenge. Hva er årsaken til at vi er der vi er? Med et ganske dramatisk fall for regjeringspartiene på målingene, og et Høyre som svever høyt. Og Tone Sofie, du har jo skrevet en artikkel om dette her på NRK Ytring i dag, så jeg tenkte jeg kunne starte med deg og høre, hva er din analyse? Ja, nei, det var jo nok et forsøk da på å si noen ting om hvorfor regjeringen og særlig Arbeiderpartiet sliter. Det har jo vært, det er jo mange av oss har vel bidratt til ganske mange sånne analyser det siste året, men jeg tror jo det Arbeiderpartiet selv eller regjeringen sier hver gang de blir spurt om hvorfor går det så dårlig, så sier de at det er fordi folk sliter med høye strømpriser, inflasjon, prisvekst, og da går det utover regjeringen, og det er jo for så vidt ganske naturlig. Det jeg tror gjør det verre, særlig for Arbeiderpartiet, er jo at de i tillegg har en ganske lav styringstillit, vil jeg si. Jeg tror det er hovedårsaken til at så mange går fra regjeringspartiene til Høyre, som jo er kanskje dem som er likest politisk. Jeg tror det handler om at man tenker at det gikk litt bedre når Erna Solberg styrte landet, savner litt den tryggere styringen, og det er mange grunner til at det ble sånn. Jeg tror de kom veldig skjevt ut fra hoppkanten når de kom inn i regjering med strømkrise, pandemi. Det festet seg et inntrykk at de var litt bakpå, da, og det har liksom fortsatt å og litt sånn urettferdig eller ikke, men på mange av sakene så blir det puttet veldig samme mønster, kombinert med at de har lagt seg ganske kraftig ut med næringslivet. Jeg tror den kombinasjonen av lav styringstillit, for det tror jeg man er veldig avhengig av i dårlige tider, og at det faktisk går ganske dårlig økonomisk, tror jeg er kjempekrevende, særlig for Arbeiderpartiet. For Senterpartiet tror jeg ikke er så farlig. De er litt mer sånn tilbake på sitt gamle nivå og i sine gamle kjerneområder. Så tror jeg bare en ting jeg ikke skrev om nå, men som jeg også tror er en ekstra utfordring for Arbeiderpartiet, som gjør at Høyre gjør det bra, er at Arbeiderpartiet er veldig presset mot Venstre. De er presset av sine egne medlemmer, de er presset av SV og Rødt i opposisjon, de er presset av LO, mens Høyre bare liksom velter seg ut mot sentrum og har liksom ingen på høyresiden som utfordrer dem. Kanskje av og til Civita en sånn litt sint innlegg, men de har liksom ikke noen konkurranse på høyresiden, så liksom Høyre har blitt veldig sånn bredt, da. Så jeg tror Arbeiderpartiet er veldig presset også der, og det tror jeg er en viktig årsak til at det går som det går på målingene. Er dette en analyse du deler, Bjørgul? Eller? Ja, absolutt. Jeg tenker litt tilbake at på en måte så, hvis vi går tilbake til det første budsjettet de hadde i 2021, da var det på en måte veldig uventet, tror jeg, det enorme trykket som de fikk fra Venstre, fra SV og Rødt og sånn. Og så kom vi til dette budsjettet, og da. Og jeg tror at når de lagde dette budsjettet, så var det veldig, de nileste alle for å hindre den type skandaler som de hadde forrige gang, som jo var ekstremt ødeleggende for regjeringen. Men det de da glemte, det var høyresiden, som da klarte å mobilisere et raseri og opprør mot regjeringen. Sånn at det som åpenbart, og jeg også har undervurdert, det er på en måte at denne regjeringens
at den ligger i en sandwich mellom høyre og venstre, har vært utrolig mye mer komplisert for denne regjeringen å takle enn det man kanskje, eller i hvert fall jeg, kanskje hadde trodd da. Så her har den på en måte vaklet fra å ha hele venstresiden mot seg, til nå å ha hele høyresiden, kan du si, næringsliv mot seg. Hadde det vært det samme selv om SV var med? For da hadde jo Rødt stått utenfor, så det hadde jo vært en venstreside der da også. Det kan jo hende, men det, ja, det kom virkelig bak på meg, altså hele den, og så ble det jo da oppfattet som et felles kritikk av regjeringen, ikke sant, fra både høyre og venstre side. Så jeg tror nok at det hadde vært annerledes med en flertalsregjering med SV inne, og det var jo, du kan si Rødt har vært viktig, men det er jo, i det forrige budsjettet 2021, så var det jo SV som var mest, nesten aggressive, og spilte kortene sine utrolig godt. Sånn at jeg tror nok at situasjonen hadde vært en annen, ja. Mm. Eirik, er dette en analyse du også deler? Er dette fasiten, liksom? Alt Tone Sofie sier er fasiten. I min verden. Ja, jeg er litt fristet til å henge bjellen litt mer på katten, hvis det er riktig billedspråk. Jeg tror at selve på en måte hvor kompetente regjeringen anses for å være ute blant folk, er et kjempeproblem. Jeg tror at Jonas Gahr Støre personlig fremstår som, ikke som en nasjonal leder, har ikke gjort det, og gjort det i langt mindre grad enn det jeg tror de fleste hadde forventet. Og han går på sitt første store nedlag, i hvert fall i min verden, da, ved at han ikke greier å etablere en flertalsregjering etter at han har gått til velgerne, bedt dem om det, og tre kvarter etter at velgerne har gitt ham det med god margin, så greier han ikke å få det til på Hurdal. Og jeg opplever at det er veldig mye av de problemene som regjeringen har fått, handler om det. Det ser liksom, det er det skjeve tårnet i Pisa, hele regjeringen, den ser veldig rar ut. Og har gjort det, har aldri sluttet å se rar ut, har aldri sett ut som har begynt å fungere som regjering, fremstår vesentlig svakere enn den forrige regjeringen. Det tror jeg de nesten alle mener, og det mener man også internt i partiene, særlig Arbeiderpartiet. Så jeg tror liksom veldig mye ligger der, at man må gå rett på hans lederskap, både av partiet, men også av regjeringen, det fremstår svagt. Det er jo interessant, Agnar, fordi nå snakker man her om styringstillit, kompetent lederskap og så videre, og du har jo i tillegg til den rollen du har nå, faktisk skrevet bok om politisk lederskap og betydningen av det. Rører dette ved noe du også er enig i, eller? Ja, det jeg gjorde, jeg var intervjuet jo tidlig statsråd, og deriblant deg spurte han hvordan det er å bli statsråd. Det er en jobb du ikke kan drømme om, den, men du kan ikke egentlig forberede deg på det. Og det som mange av de som jeg snakket med sa, det er at det er helt annerledes. Og da er det, husker på hva den politiske filosofen Mike Tyson en gang sa, alle har en plan inntil de får seg en midt på trynet. Og denne regjeringen her er jo en illustrasjon på det. Du har en plan, kanskje et prosjekt, noenlunde, og så kommer virkeligheten og innhenter deg på brutalt vis. Og så er politikkens poeng at da kan du utnytte den situasjonen til å framstå med, vise at vi kan styre gjennom denne vanskelige, nå blåste opp til storm, vi står støtt på broa og fører skuta trygt gjennom Brottsjøen. Og det er jo det de ikke framstår sånn. Så hadde det selvfølgelig ikke vært mye enklere om SV satt inn i regjeringen, da ville det blitt en annen dynamikk. Det som vi kanskje ble litt sånn forblindet av, det var at de to siste stortingsvalgene så var det en sånn venstredreining. Valgundersøkelsen oppsummerte med det. For 12 år siden så snakket vi veldig mye om de lilla velgerne. Så var de litt borte, det var liksom venstredreininga. Så tror jeg ikke velgerne ønsket seg en veldig stor venstresving sist. Men det var det Jonas Gahr Støre sa. Nå er det 100 stykker bak oss, han gikk på tur med til og med MDG-lederen og inviterte Rødt-lederen på kontoret sitt. Og så ble det liksom ikke noe av det. Så ble det en sentrumsregjering allikevel, men presset da av SV som har et markeringsbehov. Og nå sliter de med det, når de i tillegg må håndtere økonomiske utfordringer, kommer med den der lakseskatten, grunnrenteskatten, som var som en, altså som eksploderte i fanget på dem, og det sliter de med voldsomt. Men nå ser det ut som, for meg i hvert fall, at Arbeiderpartiet og regjeringen har liksom gått i en slags sånn offensiv mot Høyre, ikke sant, og anklager dem for ikke å være med på forlik, om lakseskatt, om jordbruksoppgjør, om havvind og så videre. Ganske aggressiv også i debatten om revidert nasjonalbudsjett. Altså, vil dette hjelpe? De har fått nye nestledere. Vil dette hjelpe? Vil det kunne snu det hovedtrenden, tror dere? Bjørgulv?
Du er jo ofte optimistisk på vegne av regjeringen. Det er litt vanskelig å si. Altså, det er klart at nå har jo regjeringsmannskapet liksom tatt ned noe av det som på en måte ble oppfattet som kontroversielt. Og de har jo bak seg for eksempel en arbeidsgiver. Selv jeg synes den der arbeidsgiveravgiften, økningen av den på inntekt over 750 000, liksom, var ganske... Er det noen ganske... klasskaper som tjener mer enn 750 000? Nei, det er det ikke. Så, nei, det er ikke derfor, men det, altså, det var liksom, ja, det var liksom prikken over i'en, da. Sånn at altså, de har tatt ned en del av den retorikken, det som på en måte de følte liksom, de har vært utfordret på. Og lakseskatten, den kommer jo Senterpartiet spesielt, og Arbeiderpartiet, de kommer til å få et ras i kystkommunene og Helgeland og sånn. Det ser virkelig blodig ut. Men likevel så kan du si at den saken er kanskje i ferd med liksom å stabilisere seg. Men problemet for regjeringen, og spesielt Arbeiderpartiet, det er jo at når du bare tar ned på en måte de tingene, så har du har liksom ikke det som forrige valgkamp, stortingsvalgkamp, hvor de hadde dette her med vanlige folk først, det var jo en enorm mobiliseringsfaktor internt i partiet, alle tillitsvalgte, de liksom hadde noe å holde seg til. Så på en måte, hva er budskapet til Arbeiderpartiet i denne valgkampen? Det er det litt vanskelig å se og si. Så det er liksom trygg styring på en eller annen måte, men sånn at jeg er vel litt nervøs, altså, for at dette her ikke går helt veien, liksom. Agne, Tone Sofie, det som har kanskje reist litt rundt i landet og så videre, hvor dypt stikker dette som du nevner, Tone Sofie, med at næringslivet er misfornøyd? Altså, det stikker dypt. Ja, forklar. Ja, jeg var på i går i Gloppen. Kommunalministeren la fram distriktsmeldingen, en begivenhet for oss i kommunal, sånn opptatt av lokalsamfunn og sånn. Og da var det møte med næringslivet etterpå. Og da var de opp og snakket, og det var jo selvfølgelig skatter og avgifter. Statsforvalteren har for mye makt. Mange av de klassiske sakene som betyr noe i hverdagen. Og det der plager, jeg vet ikke hvor hardt det, den saken har kanskje gått noe ned sånn intensitet nå, men det der plager folk at de sitter på bygda, de har bygd opp en virksomhet, du må låne penger for å betale den forbanna formuesskatten. Altså dette, folk blir irritert. Og de sier at vi er ikke rike, vi har bare jobbet og stått på, så vi har klart å skape noen verdier. Det var jo som de skulle være betalt av Civita når jeg hørte på dem. Kanskje de er det. Men altså, det er en realitet som slår inn i politikken. Og så får vi se. Samtidig så er det mange gode lokale Arbeiderpartiet og Senterpartiordførere. De har de fleste ordførere. Mange av dem er flinke, de kommer til å stå an av. Mm. Men, er det ditt inntrykk også med næringslivet, det som Agne sier? Du har jo reist mye rundt, også sammen med Erna. Ja, og i aller høyeste grad. Jeg ser jo bare fra min heimregion, hvor i utgangspunktet, holdt på å si, alle stemmer Arbeiderpartiet eller Senterpartiet. De fortsatt hvis man ikke er banksjef eller et eller annet sånt. I hvert fall tradisjonelt. Og jeg tror man undervurderte veldig den der lakseskatten, både den, hvordan den kom opp, og hva næringslivet betyr i mange distriktskommuner, da, kanskje særlig langs kysten. Og jeg tror det er det som har vært litt sånn skummelt for Arbeiderpartiet. Jeg tror Senterpartiet har jo egentlig ikke noe sånn forankring på Helgeland og sånn, så det var jo egentlig en litt sånn vårforelskelse, litt sånne velgere som plutselig kom og som nå forsvinner. Ja, 3-4 valg på rad har de økt og økt. Men ja, jo, jo. Men for Arbeiderpartiet så tror jeg liksom, først så tror jeg hele med styring, trygg styring, det er ikke noe risiko når Arbeiderpartiet styrer, at liksom, at det kan rukkes litt ved, og det andre er at de også er et parti som er sånn, for næringslivet en god balanse. Det tror jeg er litt sånn skummelt for dem, da. Mm. Erik, du vil si noe, du skal få si det, pluss har dette noe å si i Oslo? Ja, ikke nødvendigvis lakseskatten, tror jeg ikke. Nei. Er så stor i Oslo. Men jeg tror noe av greia her er på en måte summen av det. Altså, de har jo tidligere, det er en grunn til at Erna Solberg ikke greide å avskaffe formuesskatten og være i nærheten av det på 8 år. Det var fordi det var veldig upopulært å gjøre det. Man prestert å sette seg i en situasjon hvor det har blitt helt omvendt. Hvor det plutselig har blitt en sak. Men jeg er usikker på om det er et uttrykk for realiteter politisk, mer enn at regjeringen fremstår talentløse. Og når man legger frem lakseskatten, en så stor reform, som en sånn sjokkmelding, i stedet for å gjøre det på vanlig måte, så blir det ikke lett å se. Når det er ett parti, det ene av to partier i regjeringen, har hatt kamp mot grunnrenteskatten på laks som en hovedsak.
Og så plutselig kommer det over natta, og det er svagt utredet, og det ene med det andre. Så det er på en måte, det henger sammen. Mm. Agne, rett over til kommunevalget nå, fordi det kan jo være litt forvirrende med målingene nå, fordi vi får målinger som måler hva du ville stemt hvis det var stortingsvalg, og så får vi målinger som sier hva du ville stemt hvis det er kommunevalg, og så får du reelle kommunemålinger, altså målinger i den enkelte kommune og så videre. Kan ikke du si litt om det store bildet nå, hvordan er disse målingene utvikler seg og ser ut? Ja, som du sier, det er vanskelig å få oversikten. Så det, vi som føler dette, vi prøver å finne de lokale målingene og se på tendenser, så har jo Poll & Pols, de driver jo med sånn avansert matematikk og statistiske øvelser for å se om tendenser sør for, og nord for Dovre og så videre. Senterpartiet og Arbeiderpartiet står jo sterkere lokalt enn nasjonalt. De har jo de fleste ordførerne i Norge, og mange av dem har gjort en årets jobb i 4 år. Så de, men samtidig er det sånn at den nasjonale valgvinden alltid blåser over hele landet. Det ser vi på de gode målingene. Og Svein Tore Martinsen, som er valganalytiker på egen hånd, og har sittet og analysert de 50 største kommunene, han har jo regnet seg frem til at det kommer Høyre til å ta store slem der. Så det er jo opplagt at det kommer til å skje. Og så... Så er det sånn at velgerne, de bestemmer seg i innspurten på valgkampen, så det er jo fortsatt sånn at ting kan endre seg, men at det kommer til å bli et skrell for Høyre, og positivt for Høyre, det er helt opplagt. Altså. Og så får vi se da, om ting kan endre seg i den intense valgkampen. Vi skal ikke se bort fra det. Velkommen til Fritjof. Vi har bare foreløpig analysert hva årsaken er til at det store bildet er som det er. Har du lest Tone Sofie på NRK Ytring i dag? Nei. Nei, ok. Men du kan få si veldig kort hvorfor du tror at meningsmålingen er som de er. Hva er hovedgrunnen til at de er som de er? Og du må stå. Ja, jeg må stå. Jeg har vært på et skolearrangement med fraværsgrense. Det er derfor jeg er... Sånn er det på noen skoler fortsatt. Ja, jeg tror hovedgrunnen, hvis den store Høyre-Arbeiderpartiet-vekslingen, så tror jeg det er en lengsel etter udramatisk og kjedelig politikk, som på en måte maktet å favne et bredere utvalg av den norske befolkning. I hvert fall tror velgerne det nå, i forhold til den regjeringen som jeg tror har gått litt for skarpt ut, og dermed i stedet for å inkludere og lage en bred mobilisering som de klarte delvis i valget, så har de nok fremmedgjort noen velgere. Jeg tror mange velgere vil ha liksom minst mulig drama, og det tror jeg er en årsak. Og så tror jeg en annen årsak er at troen og hypen rundt Senterpartiet var så sterk at jeg tror liksom man så allerede før valget, men etterpå at det tålte ikke helt møte med virkeligheten. Det de hadde klart å spenne opp, og det har nå mange av de som var innom fordi det var gøy eller artig eller protest, de har liksom nå funnet andre steder å vie sitt protestgen til. Da. Det er vel kortversjonen fra meg. Ja. Jeg kan bare få en replikk der. Fordi velgerne har likhet med oss politiske kommentatorer ganske kort kommelse. Vi må ikke lage så mye shake mens vi snakker. At det var, hvis vi husker tilbake til valget i 2019, i augustdagen, hvor det var bompengestid innen regjeringen, og Erna Solberg måtte ta ekstra fly tilbake fra møtet i Island for å berge sin egen regjering på grunn av bompengekrangelen mellom FRP og Venstre. Så det var drama en gang, den gang også. Det samme vil jeg si. Det er det der 2021-budsjettet kontra 2022-budsjettet. Det også viser velgernes korttidshukommelse, fordi da mener jeg helt åpenbart at det var et raseri for at regjeringen ikke var radikal nok, at den ikke fulgte opp sine radikale løfter, mens nå er situasjonen helt motsatt. Så. Men jeg tror ikke det klarer å skifte det moduset vi er i nå inn til valget, så det ser jeg ikke helt for meg, men... Ja. Ok, men det kan jo skje mye i valget likevel, for det er veldig mye som er tett, så jeg tenkte vi skulle se litt på de store byene, og jeg vet at du, Tone Sofie, har gjort deg noen tanker om det, hvordan det går i de største byene. Kan du ikke starte med å si litt om det? Jo, det er jo ikke så lett å spå, for det er jo... Og hvorfor er det viktig med de store byene? Hvorfor snakker alle om det? Fordi Arbeiderpartiet vant alle sist, omtrent fortsatt fra Bærum. Jeg tror det betyr utrolig mye for Høyre å få tilbake i hvert fall noen av dem. Jeg tror de øyner nesten en historisk mulighet nå i noen kommuner, og det er viktig både for politikkutvikling, profilbygging og så videre å ha det.
Og regjeringspartiene, hele borgerlig side, mangler jo nesten fullstendig bakkemannskap i hele landet. De har jo nesten ikke ordfører. Og det er jo egentlig et veldig stort svakhetstegn, ikke bare for Høyre, men også for de andre borgerlige partiene. Men det vi ser bildet i storbyene er jo det at Arbeiderpartiet sliter. Veldig fascinerende å se nesten samme tall for Arbeiderpartiet. Alt fra Trondheim, hvor de, det er ikke veldig mange år siden Arbeiderpartiet i Trondheim hadde 44% på målingene og nesten kunne styre byen alene. Nå ligger de liksom på 16%. Det gjør de i Bergen, det gjør de i Oslo. Og, mens, hvor du har en del som går til venstre, men ikke i så stor grad som man ser før. Men det kan jo berge Arbeiderpartiets makt. Men før har man jo nesten ikke vel tatt med Rødt med ildtang en gang, men det kommer det jo mest sannsynlig til å bli helt avhengig av, for eksempel også Rødt. På borgerlig side er det jo et annet problem, der er jo Høyre store, men de har jo ikke noe veldig mye drahjelp av sine naturlige samarbeidspartier, som det er lite sus i serken på både FRP og KrF og ja, Venstre, litt varierende da. Der har du jo den oppsplittingen, hvor du har pensjonistpartiet og industri- og næringspartiet og alt mulig rart som man må forholde seg til, som kan bli veldig uforutsigbart. Og så har jeg bare liksom i hodet mitt laget en litt sånn, der, litt sånn barometer hvor jeg tror det er mest og minst sannsynlig. Hvis jeg kan liksom begynne på borgerlig side av de store, så tror jeg Kristiansand tror jeg er den sikreste blå byen, og så vil jeg ha sagt Stavanger etter det, så vil jeg ha sagt Bergen der, og så kommer det to byer jeg er veldig usikker på, Oslo, Trondheim. Faktorenes orden der er jeg litt usikker på fra dag til dag, og så Tromsø tror jeg mest sannsynlig blir rød. Så det tror jeg liksom, i hvert fall øyeblikksbildet der, men jeg tror det er veldig vanskelig på valgnatta, for jeg tror alliansebygging og det å få vennskap og sånn kommer til å være avgjørende nesten i alle byene. Mm. Er du enig, Fridtjof, i den? Ja, pluss at store velgebevegelser i de store byene, det blir jo store nasjonale tall etter hvert. Altså liksom når Bergen skifter 30-15 hver vei, så slår jo det inn nasjonalt, og det samme i Oslo. Og da kan man jo begynne om det vi sikkert skal snakke om etterpå, hvem blir størst og så videre. Det er så rent sånn forfengelighetsmessig, så spiller jo det en rolle. Mm. Selv om det er klart, det kan bli mye rar som konstituering i mange kommuner. Vi har, husker fra noen eksempler fra Bergen, hvor Venstre går fra det ene til det andre, og KrF kanskje kan kjøpes litt her og der, og så videre. Så det er, jeg tror ikke vi er helt ordførerbildet. Det tror jeg ikke vi vil være helt klart selv etter valgnatten, med mindre det blir et voldsomt skred på borgerlig side. Da. Men det betyr jo litt. Da. Så Bjørgul, det kan jo, selv om du er litt pessimistisk på dine veiene, og det du, så kan du jo gå veien da, i Oslo og andre steder, at man beholder byrådsmakten? Ja, nå er siste målingen for Trondheim, så er det som til og med Trondheim kan bli blå, og så fikk plutselig Tromsø. Det er pessimistisk. Kom det plutselig en måling fra NRK på Tromsø, hvor det viste seg at de tidligere målingene hadde overvurdert Arbeiderpartiet noe helt forferdelig, og i Bergen så tror jeg Høyre er 18,5% eller noe sånt, høyere prosentpoeng, høyere enn ved forrige valg. Så, det er fordi bompengepartiet kollapset. Jo. Men sånn at nei, da, det er klart det er fremdeles spill i Trondheim og Oslo. Så, men det er også en tendens her at altså etter Ukraina-krigen så er det ikke samme fart i SV, spesielt ikke i Rødt, men kanskje også en litt sånn avdabing for SV. Selv om det varierer veldig på ulike målinger. Og MDG gjør det jo kjempedårlig. De kommer virkelig ikke ut av grøfta. Og det spiller jo en enorm rolle i Oslo hvis ikke Arbeiderpartiet klarer å ta for eksempel velgerne i Oslo Øst, i drabantbyene der, og liksom henter opp velgere der, så kan det. Så liksom partnerne til Arbeiderpartiet er heller ikke i sånn superform. Kanskje med unntak av SV da, som gjør det på noen målinger veldig, veldig bra, det skal sies. Eirik, du er jo spesialist på Oslo. Det håper jeg. Ja. Så hva skjer i Oslo? Det er jo veldig, veldig spennende. Nei, hovedtrenden i Oslo er jo at rød-grønn side, og særlig da ved Arbeiderpartiet, har liksom på en måte desimal for desimal svekket seg hele tiden litt rann i et drøyt halvår nå. Og det er lite som på en måte peker politisk i noen retning som gjør at det ikke skal fortsette. Men det kan jo skje, det er absolutt. Altså. Men det er klart, den trenden tror jeg bekymrer Raymond Johansen veldig. Og at tallene er så begredelige for Arbeiderpartiet.
Men så Oslo veldig komplisert, fordi selv om MDG går kraftig ned på nesten alle målinger nå, så går SV veldig høyt i Oslo. De har tall på 14% og sånn. De gjorde det veldig bra i stortingsvalget. Litt problem med å skjønne hva som har skjedd lokalt som gjør at de kan beholde sånn dal. Men jeg tror det en utveksling kanskje med MDG. Det gjør at, at hver gang du gjør den mandatberegningen, så blir det jo jævlig jevnt da. Mm. Selv om det går veldig dårlig, for Senterpartiet finnes jo basically ikke her. Sånn at også har du da en total kollaps i FRP. Så liksom, Høyre kan jo komme i en situasjon hvor de får 36,9 for eksempel. Og likevel ikke vinne makten på grunn av at samarbeidspartnerne er nede. Men den tunge trenden som har vært ganske lenge, og som jeg synes man så særlig når alle disse avsløringene kom, blant annet i Avisa Oslo, om situasjonen i disse helsehusene, så at det er liksom en av de få tingene jeg har registrert i to-tall siste årene som gikk rett på bunnlinja på meningsmålingene ganske umiddelbart, og som gjorde at Raymond Johansen bytta ut helsebyråden sin. Men summen av dette kan fort gå mot en borgerlig seier. Men det er klart, når de fikk jo litt hjelp av kommunaldepartementet når de må kjøre med han her Solås som første kandidat da. Men Agnar, du nevnte jo sted at lokale skikkelser betyr noe, ikke sant? Ordfører og byrådsledere i dette tilfellet da, som er, og Arbeiderpartiet og Senterpartiet er overalt og kan dra nytte av det. Drar de like med, og Raymond Johansen er veldig kjent, og hans motstander, for å si det sånn, Erik Lahn Solberg, ikke på langt nær så kjent, så hva kan det bety? Altså, problemet til Raymond Johansen er at han har nytt en slags popularitet, men det gir seg ikke noe utslag på meningsmålingene, så da gjelder jo ikke det, ikke sant? Så det, men det vi men hvorfor gjør du ikke det? For du sa jo det i sted at det kan jo hende du gjør det likevel gjennom MDG og SV. Ja, altså det er mulig at folk, men liksom, Oslo-politikken er jo kompleks, fordi det er noen saker som splitter velgerne der med byutvikling og sånne ting, og så har du fått denne helsesaken, så er spørsmålet, klarer de å snu den helsesaken? Kommer på offensiven, de kommer med utspill i går, og det gjenstår jo da å se. I andre kommuner så er det klart så har jo ordføreren en litt annen rolle enn byrådslederen. Og der er det jo også lokale saker som dominerer. Det er jo vanskeligere å få lokale saker på agentene i lokalvalget i Oslo, ikke sant? Mm. Vi som sitter her og er jo opptatt av nasjonal politikk, altså mer eller mindre for helsehus eller sykkelveier, og så er spørsmålet hvilket utslag det gjør. Men lokalt så vet vi at de lokale sakene dominerer, og da kan... Men det er alltid et sånt samspill der, og så er det noen saker som både har en lokal og nasjonal dimensjon, og helse og omsorg er jo en sånn sak, som velgerne ikke var opptatt av for 4 år siden, men som nå er en viktig sak. Mm. Bjørgul, du ville si noe? Ja, nei, altså, det med Raymond, altså, jeg tror han er liksom... Han er ikke leppa fra Grorud, men han er rørleggeren fra Grorud. Og... Det potensialet som på en måte ligger i en tung arbeiderpartimobilisering i Oslo, det er å løfte seg i Groruddalen, for å si det enkelt. Der har Arbeiderpartiet tidligere hatt 44% i Alna, Stovner, Grorud, liksom de store bydelene. Og nå er partiet på vei ned på landsgjennomsnitt også der. Og der ligger potensialet, mens jeg tror at Arbeiderpartiet i Oslo ligger for tett på MDG, sykkelstier, parkering, altså parkeringsplassen som du mister i Groruddalen, det er en kjempesak. Og hvis han da ligger for tett på MDG, så klarer ikke Arbeiderpartiet å mobilisere de velgerne som egentlig er det baklandet som Arbeiderpartiet må vinne i Oslo for å gjøre gode valg. Men da må vi si litt om Industri- og Næringspartiet, for de var jo på vippet nå i den siste Oslo-målingen, ikke sant? Mm. Og jeg la merke til Bjørgel fordi at Høyre, det var vel kanskje en liten feil, antydde at de kanskje kunne samarbeide med Industri- og Næringspartiet, mens Raymond slo hånden av dem en gang. Det var ingen de heller ville samarbeide med, var det trykket. Ja. Men da virket det, Bjørgel, som du mente, jeg leste din kommentar sånn at du mente at Raymond Johansen gikk for langt i å avvise et samarbeid med Industri- og Næringspartiet. Har det sammenheng med det du nå snakker om? Ja, det har veldig sammenheng med det. Nå vet vi, da er jeg ikke sikker på at Industri- og Næringspartiet blir så stort i Oslo, fordi det er ikke så mye industri og sånn. Men det er klart at de appellerer til de samme velgerne, ikke sant? Arbeiderklassevelgere på Vestlandet, industriområdet, de har 4,8% nå i de 10 viktigste industrikommunene, det partiet. Og dette er de samme velgerne. De er opprinnelig Arbeiderpartiet, men de har vært innom Senterpartiet, de har vært innom FRP. Sånn at liksom, dette er på en måte, kan du si,
konturen av de gamle arbeiderklassevelgerne da. Og jeg forstår ikke at det nødvendig å, altså for at du angrep, han angrep bompengepartiet i forrige valgkamp, og nå han like tøff i trynet mot Industri- og Næringspartiet. Og jeg mener det er symbolsk for at han på en måte, nå velger jeg liksom velgerne på Grünerløkka, og dere der oppe i Groruddalen, det kan bare dra til helvete. Det mener jeg er langt på vei sånn som det leses, for det er ikke bare partiet, vet du, for at mange folk liksom lurer litt på dette her, og ja, kanskje er ikke litt sånn. Så det er mange velgere som liksom er her, og jeg synes at hun Stavanger-ordfører hadde mye riktigere måte å takle det på, tok det der bompengepartiet inn, og sammen med MDG og hele greia prøvde å gjøre sitt beste, og det er ikke sikkert at det er mulig i Oslo. Og det spør seg hvor gjerne det partiet er, men jeg ville jo virkelig ha holdt hånda åpen, ja. Så jeg synes dette på en måte er litt sånn symbolsk da, for det ekteskapet med MDG, som på en måte jeg tror altså, det er med på å svekke Arbeiderpartiets muligheter til å mobilisere det baklandet, som jeg sier da. Fritopp, alle moro. Det som er vanskelig, særlig i Oslo, tror jeg, det er at det er mange unge velgere her. Og det, ikke sant, det er mange referanser som vi bruker her, noen lepper fra Grorud og sånt, som jeg tror de vil bare sette på deg og sagt hva du snakker om, for at de har ikke de referansene. Og jeg tror også de kanskje har et annet syn på det som for oss som har vokst opp dette, et veldig sånn der oversiktlig høyre-venstre-skille, litt ikke sant, tilbake til røtten og så videre. Jeg tror det er en ting som gjør det, jeg synes, er ekstremt vanskelig når man ser på målinger, og jeg tror vi overtolker litt, er at det er nok veldig mange som fortsatt overhovedet ikke er i nærheten å ane hva de skal stemme, og jeg tror ikke de engang vet hvem kandidatene er. Jeg skal lupe mange som i Oslo som faktisk vet at Raymond Johansen er byrådsleder, tror det er mye færre enn det vi tror. Det er i hvert fall min erfaring. Og hva som klarer å styre det i slutten, det gir ofte overraskelser. Og vi pleier av og til å overfortolke litt, så kom det utspillet, ikke sant, i oss, hos oss, eller NRK, eller Avisa Oslo, eller Klassekampen, og så vi noe skjedde, og så videre, men det er ytterst sjeldent at noen registrerer dette, hvis du snakker om velgere, og det er jo det som er så mystisk for tiden, som jeg tror mange partier sliter med, er, ikke sant, man er vant til, hvis vi gjør sånn, så kan vi liksom se, så kan vi, nå gjorde vi noe dumt, da ser vi det sånn, men det er forbindelsen mellom den daglige politikken og velgernes oppfatning er mye, mye svakere. Jeg så en undersøkelse som at av folk under 35 år, så er det 71% som har sosiale medier som hovedkilde for nyheter. Bare tenk på det. Og det betyr jo at veldig mye av det vi snakker om, prøver å analysere, de er aldri engang oppe der hvor de lever. Så jeg tror vi kan få en veldig, vi kan sikkert få noen overraskelser når det begynner å nærme seg dette valget kommer, som igjen blir vi overrasket, som vi sikkert skal snakke om etterpå, hvor mye feil vi har tatt, for det vi tror vi vet nå, så skjønner vi ikke så mye av det veldig kompliserte landet vi lever i, og denne byen er jo ekstremt komplisert. Ja, ikke sant? Ja, Tone Sofie, og så Agnar, og så Eirik, om Oslo, INDP, eller hva dere har lyst til. Ja, Industri- og Næringspartiet. Nå kommer det jo måling etter måling som viser at de er på vippen i alle mulige byer og fylker, og hvor jeg tror ingen vet hvem de har på topp, kanskje knapt nok selv omtrent. Jeg tror bare i den forsamlingen her så tipper jeg at veldig få vet hvem som er leder av det her Industri- og Næringspartiet. Valtrisø. Ja, i en sekunde. Og jeg synes det er veldig sånn, det er veldig lett å se hva som egentlig skjer her. Ikke sant? Det handler jo ikke om den partitoppen eller sånn, men ikke sant, de setter jo litt sånn her i fingrene på en strømning og en bekymring som er der ute når du ser undersøkelser som viser at 20-25% er litt sånn, ikke akkurat klimafornektere, men som lurer litt på, så er jo det en kjerne her ute, og som, jeg synes det blir litt sånn rart at man går så høyt ut og avviser disse partiene, for det er jo egentlig litt sånn nødventil, sånn jeg vurderer det. Jeg tror hvordan de vil se ut i de ulike kommunestyrene er jo helt avhengig av hvem de folkene er, og hvordan de kan sikkert samarbeide med SV like mye som de kan samarbeide med FRP og Høyre, hva vet jeg. Men kanskje særlig for Arbeiderpartiet, som det er jo ikke, de har kanskje glemt det nå, men det er ikke veldig lenge siden de hadde denne vanlige folk først og sånn, at de så lett avviser det partiet, eller liksom den strømningen da, synes jeg er litt sånn overraskende. Ja, Erik, da de kom på vippen her i Oslo, og hun, toppkandidaten i Oslo, ble intervjuet, så var det jo første gang hun hadde kontakt med en journalist. Ja, det kan bli den siste også.
Men, nei, men jeg, ikke sant, når man snakker om Oslo, så er det veldig fort gjort å glemme at liksom den sentrum-periferi-konflikten som vi snakker om og tenker nasjonalt på, den er minst like sterk i Oslo. Vi er, og når du sier det om, om de bydelene i Groruddalen, den største bydelen i Oslo er der vi er nå. Det er Grünerløkka, der er det bor flest velgere i Oslo. Så for Raymond Johansen på en måte, han er i en kattepine, fordi han trekkes mellom den politiske forskjellen på hva Arbeiderpartiet mener på Grünerløkka, eller folk som kan tenke seg å se hva Arbeiderpartiet mener her, eller på Mortensrud. Det er helt forskjellig, eller i Groruddalen. Og jeg er ganske sikker på at en konservativt anlagt høyremann på Grünerløkka har omtrent et like positivt forhold til parkering og sykkelstier etc. som en MDG-er har på Mortensrud. Så det er veldig sånn, det er veldig spredt disse greiene her, sånn at, og dette går tvers igjennom nesten alle partiene, og særlig gjennom Høyre og Arbeiderpartiet. Men for Arbeiderpartiet er dette dritvanskelig. Og Arbeiderpartiet får, her i byen får jo da heller ikke, på en måte, har jo ikke noe hjelp av partiet sentralt, fordi man er i byråd med et parti som Arbeiderpartiet ikke tok med i flertallsregjering, og det andre partiet man er i byråd med, vil Arbeiderpartiet overhodet ikke ha noe med å gjøre på landsbasis. Sånn at det er et sprik her som er meget krevende for Arbeiderpartiet, og hvor de skal legge seg, det tror jeg plager, tar nattesøvn fra Raymond Johansen hver bidige natt. Mm. Agnar, du har jo skrevet nylig om INDP, eller industrien. Ja, de kommer jo åpenbart å gjøre årets valg, og jeg snakket med førstekandidaten i Egersund nylig, som var elektriker i Nordsjøen, hjemme i 4 uker, 2 uker på jobb, og så kjørte han drosje og var irritert over at han måtte kjøre pasienter i 3 timer fordi at de ikke kunne komme på sykehuset lokalt og få hjelp etter klokka 3. Jeg synes det var meningsløst. Så han skulle ha slåss for lokalsykehuset, og så sier jeg, men det er vel kanskje ikke kommunen som bestemmer det. Nei, men vi må begynne et sted. Jeg kan ikke sitte på sidelinja. Han kom fra Arbeiderpartiet. En sånn full av engasjement og stå på vilje, en fyr i 40-årene og tenke kjempebra for demokratiet at vi har såpass lav inngangsterskel for å komme med. Problemet er at de prøver å rekruttere ikke-politikere. Og jeg har skrevet en kommentar og sa at Baltersen, som er opptatt av fagfolk i Nordsjøen og industriarbeidere, så han må jo anerkjenne at politikk også er et håndverk. Du får ikke noe særlig fagbrev, men jeg vil jo påstå deg at det er et håndverk, og hvis ikke de lærer seg det håndverket der, så blir de jo spilt ut når de kommer inn i kommunestyret, for da er det jo, da møter de jo drevne folk, og da, for de må jo prøve å bygge allianser, og som du sier, de kan jo samarbeide i øst og vest og opp og ned, det er helt opplagt, men da må de lære seg det og skjønne, ellers så kan de bare bli en sånn blaff, sånn som Bompengepartiet var, som var kjempesvært typisk i Oslo og Bergen, og så har de ikke fått gjort noe, de er ute av soga nå. De gikk fra litt over 15% i Bergen til den siste målingen 0,1%, og det er ganske betydelig. Og da er det vi ikke vet da, om de velgerne går tilbake igjen og satser på gjerdet. Vi hadde jo høy valgdeltakelse sist i 2019, og om de velgerne da er tilgjengelige for de andre, eller om de trekker seg tilbake igjen. Jeg synes det er litt forskjell på de to partiene, for at Bompengepartiet, eller Folkets parti som dette, var jo så veldig et protestparti mot en innføring av ganske forhøyde bompengesatser og alt, som rammet mange fler, og var mye mer, folk var mye mer forbannet på det. Hadde kanskje ikke så mange problemer, bortsett fra at det ble man sur på. Jeg synes Industri- og Næringspartiet er et, altså det er, kan du si, det er ikke et ensaksparti på samme måten. Det har jo en sånn snev av en, litt sånn, altså, nå sier jeg dette med et positivt fortegn, at det der, de tapper litt på sånn make Norway great again, ikke sant? Kan vi ikke komme tilbake til en tid hvor industrien var holdt i hevd? Den nostalgien kjenner vi også fra store deler av Arbeiderpartiet og fagbevegelsen. Tapper litt inn på det. Senterpartiet. Ikke sant? Og Senterpartiet, ikke minst, men Senterpartiet som industriparti er liksom litt begrenset historisk troverdighet på det, i hvert fall. Men ikke sant, dette er mer sånn dypere strømninger, og selvfølgelig som også går inn i, nå har ikke jeg sett profilene, men jeg vil anta, jeg så på den gang, at du har ganske høyt alderssnitt, og tenker overvekt av menn. Så du går litt inn i en sånn, jeg vil ikke kalle det nostalgi heller, men du går inn i en ting at hva er det vi har mistet, ikke sant, i det mye mer si, postindustrielle samfunnet, og hva er det vi eventuelt kan... Men det er velgere det, vet du, Fritjof. Ja. Det er velgere det, vet du. Ja, og de blir flere og flere av dem, så derfor så mener jeg at INP er all mulig grunn til å følge med på. Mm. Ikke bare som et blaff. Som bompengeparti kunne man liksom se at hva hvis folk ikke er sure på bompenger lenger, hva skal de gjøre da? Men dette her mener jeg at dette kan bli et parti som kommer til å etablere seg på en måte, mener jeg, med mindre de er skrudd sammen internt
De har en slags partifyrste som hørte et eller annet som var sånn, nå skal vi ha landsmøte, vi må kanskje ha noen vedtekter. Altså det, han er jo allmektig i partiet på en måte, så det ligger jo, det er jo noen karakterer inne der som er, har i hvert fall vært kranglevorene før, så det kan jo gå under en sånn indre ting. Men impulsen der, la oss si at man rendyker det som Senterpartiet traff, men som sliter litt med regjering, det er et veldig interessant si, politisk tendens som jeg tror vi kommer til å se mer av. Agnar, du har ja, altså, tilbake til utgangspunktet for diskusjonen her, nemlig tilliten til den sittende regjering. Han, Karne, jeg snakket med Egersund, han sa jo, utgangspunktet hans, det var jo da, han var misnøyd med statsministeren. Han sa ikke Arbeiderpartiet, han sa statsministerens styring. Og selvfølgelig, han jo kom fra Nordsjøen, og der skal vi utvikle, ikke avvikle, sa han. Og så tenkte jeg med mitt at, ja, men det er jo det statsministeren sier, vi skal utvikle og ikke avvikle olje- og gassnæringen. Men det, og sånn at utgangspunktet er jo den store energidiskusjonen som vi hadde i fjor høst, og strømprisdiskusjonen som jo hang visst sammen, og hvor regjeringen fullstendig mistet grepet. Og det virkelig er en sånn viktig infrastruktursak som går på tilliten til om vi klarer å få de store tingene på plass. Og der henter han jo en del frustrerte industrivelgere. Men vi må snakke litt om Høyre. Gjør Høyre det så bra bare fordi regjeringen gjør det dårlig, eller gjør Høyre noe bra selv også? Eirik? Jeg tror Høyre, bare ut fra hva som er på en måte trendene nå, sånn høyst tilfeldig ligger ganske riktig. Og det er tross alt det som er hovedgrunnen til at folk velger et parti. Det er den grunnleggende oppfatningen av hvordan det partiet er i stort. Og der tror jeg Høyre ligger riktig, og Arbeiderpartiet har kommet... Kan du utdype det? Hva ligger riktig? Hva er det? Nei, dette blir overfladisk. Ja. Det er jo ut fra en sånn lilla velgertankegang, så tror jeg på en måte at når Arbeiderpartiet fikk et vedtak på landsmøtet mot denne fraværsgrensa, for eksempel, et litt rart vedtak som på en måte ikke var helt, virket helt gjennomtenkt, så går det direkte på oppslutningen, tror jeg kan gjøre, når det gjelder Høyre. Og forholdet mellom Høyre og Arbeiderpartiet som to styringspartier. Og så er det flere andre ting. Jeg tror ikke det er enkeltheter nødvendigvis i det skatteproblemet man har fått med næringslivet, men det er en helhetlig oppfatning, og at Arbeiderpartiet har plassert seg for langt i sum til venstre, og har gitt etter for press og er i drift. Det er ikke et fast punkt. Og det oppfattes Høyre ikke å være. Og så hadde man 8 år, hvor man husker, fordi at man kan snakke så mye man vil om renta og energikrise og følgende av krig og sånn, men også den forrige regjeringen, og særlig Erna Solberg, hadde pandemien, som hadde et ganske betydelig politisk konfliktpotensial i seg, og som var veldig, veldig krevende, og som var utrolig inngripende på alle mulige vis, greide å komme gjennom det på en måte som gjorde at alle var venner etterpå. Det tror jeg, det ser man ikke helt for seg med den gjengen her, og det er den kontrasten. Jeg synes også noe av den der splittelsesretorikken som Arbeiderpartiet la seg på når de prøvde å bli et sånn Senterparti-light før stortingsvalget, at med en gang du sier, ja, nå er det vanlig folks tur, for så vidt harmløst nok, men er det egentlig Arbeiderpartiets historiske rolle? Er ikke det å være nasjonalt? Det er det, nei, det er det det ikke er. Historiske rollen er det. Nei, den historiske rollen er å være et nasjonalt parti for alle i Norge. Det er det Arbeiderpartiet greide å gjøre på 30-tallet, og det har de greid i nesten alle år etterpå. Det gikk de vekk fra. Høyre er fortsatt på det. At du ikke driver å sette grupper i samfunnet opp mot hverandre på en måte som de heller ikke greier å kommunisere på en intelligent måte. Deler du denne analysen, Bjørgulf? Nei, han gjør ikke det. Nei, det er spennende at han ikke gjør det. Nei, for det første så er jo Arbeiderpartiets historiske rolle der å løfte arbeiderklassen og det arbeidende folket. Altså, det er jo den historiske rollen de hadde. Og så er det klart at de gjennom mange epoker mer og mer ble et nasjonalt samlende parti, og de hentet fram flagget, og de omfattet vel så vidt det var kirken, og på en måte ble den samlende kraften for industri og sånn, men det var ikke noe tvil om at dette var en bevegelse som løftet det arbeidende folket. Og jeg mener også at, som jeg snakker om Oslo, og du ser også hvor Arbeiderpartiet har sin sterkeste støtte, det er ikke noe tvil om at det er blant arbeider- og distriktsvelgerne, sånn at det som på en måte... Det vi må diskutere, det er selvfølgelig må partiet framstå som et trygt nasjonalt styringsparti.
men at det må på en eller annen måte så må det signalisere at vi er til for dere, altså vanlige folk først. Altså på en eller annen måte må begge de to tingene... Men er det egentlig det Høyre signaliserer nå, at de er for vanlige folk? Ja, kanskje. Jeg er svak på å analysere Høyre, så jeg skjønner ikke hvorfor de har 30% nå. Sånn at, men jeg tror at på en måte at Arbeiderpartiet på en eller annen måte så må de signalisere, for at vi må huske litt tilbake her, ikke sant? Senterpartiet kom på den ene flanken mot Arbeiderpartiet i et stormløp, nettopp med det at de ble oppfattet som et parti som tok vanlige folk på alvor. Og så Arbeiderpartiet var helt sjokkskadet, tappte og tappte. Gallupen gikk rett ned, og så fant de det sammen våren 2021. Så etablerte de en helt ny fortelling, sa nå skal vi tilbake til røttene, vi skal være interesseparti for vanlige folk, vi skal være vanlige folk. Og det er den første valgkampen på mange år. Arbeiderpartiet har vokst gjennom valgkampen. De hadde meningsmålinger i januar på 21-22%, og de endte på 26%. Det er egentlig i nyere historie helt fantastisk. Men det er det nest svakeste valgresultatet fra Arbeiderpartiet i moderne tid. Det er det, men ja. Det var en valgkamp hvor de økte. Den valgkampen før det, 2017 for eksempel, så tapte de gjennom hele valgkampen. Og det er jo det som kanskje vi ser nå, at de står i fare for det. Sånn at jeg bare tenker, du må... For Arbeiderpartiet så må du på en måte klare begge disse to tingene, og det som har skjedd nå, det er at den nasjonale styringsevnen, styringsparti, hele den siden ved partiet, har blitt utfordret, og tilliten er gått i gulvet, og nå rygger de tilbake, og problemet er da at de har ikke den nasjonale styringsevnen, og så har de ikke vanlige folk først greiene, og da er det spørsmål om du ikke velger Erna og Astrup og sånn i stedet. Altså. Ja. Hva er deres mening om Høyres suksess? Har de gjort noe riktig? Astrup, det er ikke 30% som er på Astrup, det kan jeg avkrefte, det tror jeg kan si med stor sikkerhet. Jeg tror man undervurderer en egenskap av Erna Solberg som delt skyldes instinkt, delt skyldes at hun har lang erfaring, og også skyldes at hun var statsminister i 8 år. Og det er at noen av de store vellykkene, de balanserer, altså jeg tror de tenker mest på befolkning og velgere når de utformer sin politikk, altså i det løpende. Erna snakker jo ikke så mye om sånn eksistensiell debatt, Høyre skal være for de, eller skal være det. Hun bare fører politikk og snakker om det. Hun er lite interessert i å snakke om metanivået, som Arbeiderpartiet er veldig opptatt av å snakke om hele tiden, og alle rundt Arbeiderpartiet er veldig opptatt av å snakke om metanivået. Hva er vår identitet? Er det Martin Tranmæl? Er det 20 år? Er det 30 år? Er det Gerhardsen? Hva med Stoltenberg? NPM? Nei, fy, opp og ned. Altså, det er en evig samtale om det, som selvfølgelig gir inntrykk. De store politikerne som klarte å styre store folkepartier, altså etter Gerhardsen-epoken, Gro, Kåre Willoch, for den saks skyld, og Jens Stoltenberg, og til en viss grad Erna Solberg, de ser på en måte forbi. De er ikke så låst i den interne debatten, og de er veldig gode til å skjære ut det som er særinteresser som kommer til uttrykk gjennom egen partiorganisasjon. Det er mange vedtak på Høyres landsmøte som blir fattet med stort engasjement. Nå sist dette med lakseskatten som skal avvikles hvis de kommer i regjeringsmakt. Men jeg er helt sikker på at Erna Solberg sier, vi får noe å se. Det er jeg som bestemmer ut fra en vurdering av hvordan folk vil ta dette. Jens Stoltenberg balanserte jo hensynet til LO og særinteresser med et veldig stivt blikk på hvordan ting skal være hos folk. Jeg husker Anne-Grete Strøm-Eriksen og helsedepartementet mange ganger vurderte å forby kinderegg. Ikke sant? Med støtte da fra fagmyndighetene i helsegreiene. Og det gikk på en måte bare ett sekund, ikke sant? Hvor det sto i avisen, kinderegg skal ikke forbys. For det gjør ikke vi i Arbeiderpartiet, uansett hva noen sier om det. Samme med Trond Giskes flørt med å oppheve formuesskatten for rikinger, da han var, det er ikke lov å si rikinger, hun sier, unnskyld, for veldig, veldig velhåndende folk da han var næringsminister. Sier vi ta bot. Ikke sant? Ja, nå blir ikke noe bong på meg. Du er ikke rik selv om du betaler det. Men ikke sant, han gikk umiddelbart ut hvor han sa, det var et ganske legendarisk sitat, og sa at Trond Giske mener jo om formuesskatten som jeg etter enhver tid bestemmer han skal mene om formuesskatten ferdig, ikke sant? Og det er jo, og det var ikke, ikke sant, det var en ganske stor mobilisering, og den evnen har Erna. Hun skjønner, tror jeg, hun er den av norske politikere som skjønner det norske folk, i hvert fall en stor del av det, mye bedre enn de andre. Og derfor så gjør hun ikke så mye feil. Jonas Gahr Støre
Og også Trygve Slagsvold Vedum. Jeg tror ikke de helt forstår det folket de er regjering for. Det virker i hvert fall ikke sånn. Det lønner seg av den mest folkelige partilederen. Mm. Sånn, Sofie, du ba more. Ja, nei, jeg vil også analysere Høyre, vet du. Nei, jeg tror, hvorfor gjør de det så bra? Jeg tror den aller viktigste grunnen som betyr mest er at Arbeiderpartiet gjør det så dårlig, mistet styringstilliten. Det andre tror jeg er Erna Solberg. Den stigende rekkefølge etter hvor stor utslag det gjør. Det tredje tror jeg Høyre posisjonert seg godt i mange saker, bredda seg veldig ut, framstår. Ikke som noe utfordrer av velferdsstaten og gjort det veldig trangt for Arbeiderpartiet og venstre sida der, og også litt hjelper at de ikke blir veldig utfordret på høyre sida. Jeg synes jo ikke de er geniale, de synes jo ikke de vinner debatter mot regjeringen, for eksempel økonomisk politikk, selv om man kanskje skulle tro at det var lett om dagen. Og den fjerde, som kanskje ikke nødvendigvis utgjør så veldig mye, men som de skal ha for, er at jeg tror de jobber godt på bakken. De mistet jo veldig mye folk sist, og jeg har inntrykk av at stortingsrepresentanten og sånn er mye ute, er mye til stede. Jeg spør alltid hvis jeg er i Nordland eller hvor jeg er, hvem ser du av stortingsrepresentanten? Og veldig ofte så hører jeg liksom at høyere folk blir trukket fram. Så jeg tror rett og slett at de gjør en del av det der jobben på bakken og mange steder da, og det må du ikke undervurdere. Og da må jeg spørre dere, hvis det nå ikke skjer noen voldsomme endringer på målingene, og Høyre blir største parti ved det valget som kommer på nasjonalt, da. Hva vil det ha å si for liksom, den politiske diskusjonen og stemningen i landet og for perioden frem mot neste, altså stortingsvalget 2025? Det er det viktig, eller er det... Ja, altså, bare plukke opp det poenget til Trond Sofie på slutten. Høyre har mange gode kandidater som da nå får ordførermakten, og så blir jo det utfordringer å levere den lokale velferden og de lokale tjenestene som folk vil ha. Og da blir det jo tøft, fordi at vi vet jo at kommunesektoren står for en formidabel oppgave, helse og omsorg, en av de. Klimautfordringer, ikke sant? Så her må det være, blir det tøffe forhandlinger lokalt. Og så har det et godt inngangspoeng nå i valgkampen at de skal se på lokale skatter og avgifter. Men så hvis de da vinner i alle de store byene, så kan de selvfølgelig få til ting der som vil gi dem fart inn mot valgkampen. Men om to år så kommer de til å sitte her og se hva var det som gikk galt, de gjorde så kjempevalg, og nå sliter de på målingene. Fordi at velgerne er forferdelig utålmodige og har store forventninger. Og det er alle partier erfarer når de har suttet med makten. Erik, tror du det har noe å si om Høyre blir størst på nasjonalt nivå nå på forbindelse med kommunen? Jeg tror det har noe å si for neste stortingsvalg, ja. Men det mest interessante på kort sikt, kanskje, også for Høyre, det er jo hvor dårlig Arbeiderpartiet da gjør det. At de kommer til å gjøre det dårlig, det tror jeg ikke er noen tvil om. Men hvis du gjør det veldig, veldig dårlig, så kan jo Arbeiderpartiet, som tross alt har i seg noen ganske mye labilitet når det gjelder ledelsen av partiet. Man må huske at siden valgnedlaget i 2017 så har dette partiet mer eller mindre vært i en ME-posisjon. De har vært innlåst på et, eller tatt seg inn på et mørkt rom og har ligget der med solbriller på. Og de er ikke helt ute av det enda. Men de kommer raskt på en måte i den posisjonen igjen med en gang, hvis bare resultatet blir svagt nok, og det kan det bli, og da blir det et internt oppgjør, og den, på en måte, det ligger en splittelse i Arbeiderpartiet som begynte så vidt å komme litt til overflaten igjen på en måte inn mot landsmøtet, og så ble alle veldig glad da de fikk se Jonas Gahr Støre der, så da klappet de 5-6 minutter og han ble rørt av det, og det var veldig fint for Arbeiderpartiets landsmøte internt, men og jeg tror mange som dro fra det landsmøtet hadde et inntrykk av at ja, men dette gikk jo ikke så verst, altså dette gikk jo faktisk ganske bra, og det var full støtte til lederen. Men jeg tenkte den gangen at ja, men hva utad, ble et eneste av Arbeiderpartiets problemer løst på dette landsmøtet på en måte i forhold til hvordan de fremstår, og det var ikke mitt inntrykk, og det har, og riktig nok er målingene litt treige på det å fange opp hva et sånt landsmøte kan ha gitt av inntrykk, men inntrykk, altså det målingene nå viser, er at de har ikke tjent
noe som helst virker det som på det landsmøtet. Men samtidig, Bjørg, så skal det vel ikke så veldig mye til av fremgang for Arbeiderpartiet nå før det også kan oppfattes som veldig positivt, da. Ikke sant? Når man har ligget så lavt. Det endres jo på en måte kortet hele tiden, altså hva vi tenker om det. Altså, for Arbeiderpartiet så var jo det forrige kommunevalget var en katastrofe. Det var 24,2 eller noe sånt nå. Mm. Så det ble regnet. Altså det, da lå du på Stoltenbergs resultat fra 2001, som alle trodde det var en engangshendelse, det skulle aldri skje igjen. Så var de nede på det, og det var, og det utløste jo, og da kom jo Giske-strid og alt mulig som kom i kjølvannet av det. Men så, som jeg nevnte, så reiser de seg på en måte i stortingsvalget og klarer å få et akseptabelt resultat, da. Sånn at hvis de nå begynner å skrubbe, altså for alle har tenkt da, hvis de klarer kommunevalgresultatet, så går det, ok, da kan vi liksom, da er det greit. Men nå er det jo ingenting som tyder på det. Nå er det jo, la oss si, hvis vi skal være litt positive, 20-21% liksom. Og hvis vi er negative, så er det langt, langt under det. Så denne valgkampen blir helt utrolig viktig for partiet, og jeg er litt redd for at valgkampen, ja, at de ikke har noe særlig å komme med der. Når det gjelder Høyre, så er jeg som sagt dårlig til å vurdere det partiet. Jeg ser jo at liksom Erna og Høie er trygge og greie å ha og sånn, og jeg synes Fridtjof hadde et ganske godt poeng at liksom at politikere, selv om vi kan være opptatt av, jeg kan være opptatt av at de skal ha den forankringen og sende ut noen signaler, så er det klart at du må først og fremst bare play it by the book, altså hele veien, og ta konkrete beslutninger som folk som får tillit til. Og denne regjeringen har jo vaklet i sånne alt for mye sånne ideologiske overtenkninger, da. Når han sier han Pep Guardiola, da han går gærent, det er når du tenker for mye, ikke sant? Og det tror jeg kanskje denne regjeringen har gjort ved begge, spesielt det siste statsbudsjettet, da tenkte de alt for mye, altså. Men Høyre er, altså sånn normal, sånn, men bare sånn tullegjetting, vil si at Høyre ligger litt for høyt nå, skal litt ned. Men Høyre har hatt gode kommunevalg før, altså. Det har vært på 28%, 29% og sånn. Siste stortingsvalget hvor vi var på dette nivået her, det var i 1985. Som var en av merkelig grunn til slutt endte med at Gro Harlem Brundtland ble statsminister. Men ja. Ok, jeg tenkte vi skulle slippe til noen spørsmål også fra publikum her, men før vi gjør det, så har jeg lyst til å stille dere et spørsmål, fordi jeg har forberedt dere på det, sånn at dere kunne tenke dere om, for det er så uvanlige spørsmål. Og det er at dere politiske kommentatorer, dere spår jo en hel masse ting om fremtiden hele tiden, og det har dere gjort i kveld også. Så jeg har bedt dere tenke dere om og fortelle oss om en gang dere tok skikkelig feil, og hvorfor dere gjorde det. Fridtjof? Ja, bare en? Nei, du kan velge den verste. Nei, jeg har tatt feil mange ganger. Ikke sant? Det å komme med prediksjoner, det er ekstremt vanskelig. Og det har jeg skjønt at du kan spørre blekspruten Tony altså, av og til. Så jeg prøver å være litt forsiktig med det, men det er sånne la meg lukke ut på. Jeg tok feil i 2017. Jeg husker Eirik og jeg var på jobb i VG på valgnatta 2017 på vei inn i den og sa det blir regjeringsskiftet, selv om man hadde hatt det tøft med etter hedgefond og så videre. Det var helt overbevist om at Arbeiderpartiet kom til å vinne det valget, og vi kom til å få rød-grønn flertall. Jeg husker om jeg skrev det avisen, men det var et sjokk. Jeg tok selvfølgelig feil med Trump, som mange andre, også basert på at liksom, alle parametrene vi så på var helt entydige, men de klarte ikke å fange virkeligheten. Og det er her jeg mener det ligger noe, som vi må lære av. Alt det vi ser på, vi kan se på alle målerne, men vi klarer ikke å fange virkeligheten. Og så i siste omgang så tok jeg jo helt fullstendig feil, jeg var helt 100% sikker på at SV skulle inn i regjering med Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Jeg tok helt feil på det også, men der mener jeg at det var en tilgivelig feil, selv om noen hoverte etterpå og sa de hadde skjønt hele tiden at når de lovet det, så var det bare løgn. Men det er for å ta noen eksempler, da. Så nå skal jeg slutte å spå om fremtiden. Ja. Det er bare å tegne seg mens dere hører om feilene de har gjort. Har du gjort noen feil, Tone Sofie? Ja da. Jeg kan jo ta de jeg blamert med offentlig, ved å i hvert fall antyde hva jeg tror.
Jeg trodde ikke at Vedum ville lansere seg en statsministerkandidat. Det tenkte jeg var sånn, så dum er det jo ikke at de gjør det, liksom, og får fokuset dit. Jeg undervurderte nok også det med SV på samme måte som Fridtjof. Tenkte at det var litt sånn no-brainer at de skulle få til det. Altså, selvfølgelig ønsket ikke Senterpartiet det, men åpenbart litt dårlig på å lese Senterpartiet. Og så er det liksom typisk meg ting å undervurdere at når Hadia Tajik havnet i pendlerbolig-saken, så trodde jeg i starten at hun berget, at hun hadde så mye politisk kapital, og ofte så tror jeg at det går bra med politikere. Så i motsetning til Erik, som kanskje oftere ser... Og så er en ting jeg stadig vekk har undervurdert, det er både motstanden mot, men også oppdriften til Trond Giske. Så det er en litt sånn gjentager da. Bjørgul, har du tatt feil noen ganger, eller? Jeg mener å tro at jeg ikke alt for mye sånn, har sånne prediksjoner og sier sånn, det og det kommer til å skje, men det kan godt hende at jeg tar feil, at jeg gjør det likevel. Men det jeg i hvert fall vet, at jeg helt grunnleggende misforstod, undervurderte, det var, altså jeg tenkte meg som litt, halve hjernen min rundt de der forhandlingene på Hurdal og dette kravet fra Senterpartiet om å ha en sånn Arbeiderparti-Senterparti-regjering. Jeg liksom tenkte i mitt hode, så var det sånn, ja, men det har jo noen fordeler, ikke sant? Fordi da kunne du nettopp få en brei nasjonal regjering som på en måte kunne inngå litt kompromisser til begge sider, at det kunne være en slags regjeringskonstellasjon som kunne ha varig virkning, ikke sant? Kanskje over flere valg. Hvis liksom det kunne feste seg, og du kunne liksom samarbeide litt med begge veier. Det hadde jeg en slags tanke om. Og jeg tenkte også da litt på den rollen som Mette Frederiksen hadde i Danmark, ikke sant? Hvor hun klarte dette her. Men liksom nærmest fra første dag, så ble liksom hele den ideen bare sånn et vrak. For det jeg på en måte ikke hadde skjønt, ikke hadde tatt inn over meg, det var på en måte den parlamentariske situasjonen, og for så vidt også mediesituasjonen, for det var veldig mange skuffa kommentatorer på at SV ikke kom inn. Men uansett så hadde jeg hadde ikke tenkt gjennom den parlamentariske situasjonen, ikke sant? At SV var jo... Jeg mener at det var SV som brøt på Hurdal, det var ikke Senterpartiet som kastet dem ut, men vi skal legge det til side. Men SV var så jævlig opptatt av å markere seg, og de var jo, sånn, de var jo fulle av steroider, ikke sant? Og gikk løs på regjeringen med blodøks. Og Høyre var jo selvfølgelig med på notene. Så at liksom den situasjonen, den sandwichen som den regjeringen havna i, og at de ikke klarte å gjøre noe med det, kanskje i dag, når de plutselig klarte å få Venstre pasientfokus over på lakseskatten, så du liksom litt konturen av den evnen igjen. Men det så jeg ikke komme. Og så det der må jeg bare si. Jeg vet ikke om jeg misforstod det. Tanken var jo egentlig ganske god. Men altså, virkeligheten oppførte seg ikke sånn. Altså, det er litt sånn som du sier, Mike Tyson, ikke sant? Du får deg inn i trynet, liksom. Og siden så mener jeg denne regjeringen har på en måte slitt. Altså, så jeg tenker like mye på den første... Det var da det begynte å dette både for Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Det var den første budsjetthøsten, liksom. Erik, har du gjort noe tabber? Altså, klokere folk enn meg har, blir det mange, har jo sagt at hele dette yrket er oppfunnet for å bedre organisere det å ta feil. Og det, der er jeg inne på noe. Nei, jeg tror den største feilen jeg har gjort, og den har jeg gjort mange ganger, er på en måte den samme feilen hver gang. Og det er at jeg helt sånn kronisk har overvurdert Jonas Gahr Støre. Jeg har alltid trodd at det må kunne gå noe bedre. Han må greie å komme seg. Han må lære av det som skjer. Han må bli mer politisk. Og det var det jeg opplevde skjedde. Jeg hadde heller ikke fantasi helt til å forstå det som skjedde i Hurdal, for jeg trodde ikke at hvis velgerne på en måte i valg, de står ganske høyt i kurs akkurat da når det er 14 dager etter valget,
de gir et krystallklart flertall til de tre partiene, og den største og to av de partiene vil inn. Så trodde jeg i mitt enfold at Jonas Gahr Støre hadde en plan for hvordan dette skulle gjennomføres, og at det ikke var mulig å komme ut av Hurdal, hvor jeg for øvrig har hytte, og resultatet av dette er at eiendomsprisen har falt. Nei. Jeg trodde ikke det var mulig, og jeg trodde ikke han ville akseptere at noen slapp ut av Hurdalsjøen Hotel, som for øvrig er veldig fint sted, før de hadde fått det på plass. Og det har ingen... Bjørgulf her, han tror at andre, fordi han tenker på en måte, så tror han at vi andre tenker på samme måte, og det gjør vi ikke. Sånn at, jeg var ikke skuffet over at SV ikke kom inn i denne regjeringen. Jeg tror det er ikke mange spørsmål jeg gir mer faen i enn akkurat det. Men det faktum at velgerne i valg hadde sagt det de hadde sagt, og det politiske grunnlaget som lå der, som de måtte forhandle på, at de ikke greide å ivareta velgernes interesse, det synes jeg er skuffende. Om det var SV eller MDG eller for den Høyre eller KrF, det driter jeg. Men de greide ikke det oppdraget, og da mener jeg at da er det selve politikken og det øverste lederskapet i landet som svikter, og det var det som svikta der oppe, og dessverre for landet, drit i Arbeiderpartiet, så har det fortsatt å svikte basically dag for dag. Agnar, har du... Jeg har fortrengt de fleste feilene, men jeg trodde også i 2017 at Arbeiderpartiet skulle vinne valget, men jeg skjønte det i august. Jeg snakket med min gamle mor og min søster og spurte hva de syntes om Jonas Gahr Støre, og da sa de ting som tenkte at nå er det ferdig med å snu for Arbeiderpartiet. Og da tenkte jeg at det går ikke. Men jeg husker veldig godt at jeg hadde rett. Og det var i 97. Jeg spådde at KrF kom til å gjøre et kjempevalg. De skrev allerede i Dagsavisen i april. Og det gjorde de. Det vi spurte om nå. Så hadde rett innimellom hvis det er det om det. Klart, hvis man har hatt rett bare en gang. Så. Det er enkelt å huske. 97. I 2017 tror jeg også det var et interessant øyeblikk da det var partilederdebatt i Arendal. Og hvor alle kommentatorene var veldig begeistret. Ikke alle. Og ikke alle, ok. Mange kommentatorer var begeistret for Jonas Gahr Støres innsats. Men den tror jeg ikke gikk så godt hjem i stuene, og er kanskje et eksempel på at av og til er en viss avstand mellom kommentatorer. Det skjer veldig ofte, faktisk. Ja. Enorm feilvurdering, og jeg var med på den. Vi var tre stykker, og jeg tror jeg var ivret, og vi drev og chatta på det kommunikasjonsverktøyet Slack, som vi brukte i Schibsted. Schibsted-konsernet, da jeg var ansatt der. Med Hanne Skartveit og var det Astrid eller Hans-Petter, jeg husker ikke, men han og var bare sånn Jonas, kjør på. Jeg var til og med som skrev den titelen Tåkefyrsten har abdisert og klar klink sekser og sånn. Jeg hadde aldri vært så glad i meg før eller siden som da han kom ut av den debatten, og vi liksom hadde det opp i ansiktet på han, og jeg var helt sikker på at nå er Erna ferdig, for hun ble jo parkert inne i studio. For alle som ser på politikk, så var jo han var jo i toppform og parkert henne. Overtrening. Og så, ja, men, nei, men så Sigbjørn Aanes var veldig ivrig på dette. Nei, du skjønner ingenting, fordi at det de ser er ikke en som vinner en debatt og som er en tøffing, og liksom, for det, jeg tror han gjorde det, altså, men de ser en mann som er ufin med en dame, som de er glad i. Det var liksom hans greie, så sa jeg, nei, ja, nå er du desperat, liksom, nå må du slutte, men jeg tror kanskje han hadde rett, men jeg... Og til opplysningen så er Sigbjørn Aanes var da kommunikasjonssjefen til Erna Solberg da, bare for å opplyse om det. En liten stund til etter den debatten, ja. Som hun tappte. Men hun vant til slutt da. Er det noen som har et spørsmål eller en liten kommentar, så er det muligheter nå. Så ingen? Er det ingen? Alt er klart? Ja. Da bare avslutter vi med en runde om følgende, for nå har vi snakket veldig mye om det mange vil kalle det politiske spillet. Og liksom alt som... Så da vil jeg spørre dere, hva blir hovedsakene nå? Temaene? Som regel blir det jo de temaene som velgerne er opptatt av, såpass må vi kunne si. Så hva blir hovedsakene og temaene nå frem mot kommunevalget og eventuelt videre frem mot stortingsvalget, tror dere? Vil du starte, Fridtjof? Frykten for å miste den eksepsjonelt gode velstanden som vi har hatt i dette landet, og velstandsøkningen de siste 20 årene, altså ikke bare økonomi, men velstand generelt, tilbud og så videre. Frykten for at det kan gå under med både internasjonale og globale konjunkturer og en regjering som ikke skjønner hva den driver med. Det tror jeg er en, tror jeg liksom er tilbake til det. It's the economy, men en litt sånn utvidet forstand. Det tror jeg er den viktigste pulsen. Tone Sofie?
Nei, klassiske lommebøksaker. Jeg tror sånn, alt fra vannavgift og eiendomsskatt og sånne ting vil vi være mer opptatt av, fordi ja, jeg tror de fleste kjenner på kroppen at det er dyrere. Helse, utfordringen med det er jo liksom det konkrete da. Så de kommunene hvor sykehjem og eldreomsorg og sånn er en utfordring, så tror jeg det vil være viktig. Så tror jeg nok det ligger litt sånne ulmer. Vi snakket om Industri- og Næringspartiet. Mange som mener at det er litt sånn tullåten, mye av det man holder på med elektrifisering av sokkel og sånne ting, at det er en gnist. Og så tror nok jeg også at skolepolitikken vil bli mer ideologisert, at vi vil se det. Mm. Bjørgul? Nei, jeg tror absolutt renta og levevilkår, altså usikkerhet om på en måte hvordan det går med oss, og at det på en måte... Dette har jo vært en veldig sterk følelse blant si, trygdeproletariatet. Altså, der er det en sterk mobilisering. For eksempel Mimi Kristiansen klarer å... Altså, der er det en veldig, veldig stor uro. Men jeg føler at denne frykten for hvordan det går, den sprer seg nå ut i mye, mye større deler av samfunnet, og det blir et slags hovedspørsmål, og der vil vel kanskje dette her med trygg styring, altså følelsen av at du har nasjonale ledere som er caretakers på en måte, og gjør i hvert fall sitt ytterste, det vil spille en veldig viktig rolle. Og så er jeg personlig litt usikker på dette her. Altså det eneste som på en måte nå ligger der som en sånn konfliktdimensjon mellom Høyre og Arbeiderpartiet, det er privat-offentlig. Og jeg er veldig usikker på hvor god sak det er også for venstresiden, for at det er liksom ikke på, det er litt sånn overideologisk nivå liksom, og folk, det er ikke der folk er, det er ikke det som på en måte, så den saken er litt usikker på. Og så tror jeg at for det norske samfunnet, og dette er kanskje litt sånn Industri- og Næringspartietenkning, men altså, det er altså så jæklig store planer og løfter om klimamål innen 2030, som jeg ikke ser. Jeg ser på en måte ikke at vi er på vei engang. Og skal vi liksom komme ordentlig på vei, så kreves det en enorm statlig innsprøyting, og næringslivet er jo her, er jo virkelig pådrivere for mer subsidiering, mer pengebruk. Og hele den der Nordsjø-Sør-utbyggingen, det kommer til å koste det hvite ut av øyet, uansett om kabelen går dit eller dit. Sånn at her står vi liksom overfor en slags sånn retorisk... sånn Babelstårn, altså, altså, hva er det som skjer blant velgerne da, på en måte, når disse tingene ikke blir oppnådd, og vi begynner å nærme oss 2030 da. 55% skal vi kutte innen 2030. Så her er det et eller annet som jeg rett og slett lurer litt på. Mm. Eirik? Nei, litt i forhold til samme leia som Bjørgulf. Jeg tenker liksom, hva er det som er det mest sånn typiske for på en måte samfunnsklima nå? Det er jo rett og slett spørsmålet om fremtidstro. I det store bildet liksom, ikke sant? Verden er mye mer utrygg enn før. Og det er, og klima er en ting, men naturligvis den rene sikkerhetspolitiske situasjonen i verden. Torbjørn Røe Isaksen skrev en artikkel her for E24. Han hadde vært nede i kjelleren i Norges Bank og hørt noen amerikanske sånne futuristiske økonomer og sånn. Og jeg greide ikke å sove på 3 netter etter å ha lest den artikkelen. For det var altså så ravnsvart. Det var liksom ingen av de som var der som de mest optimistiske mente at den store militære situasjonen mellom Kina og USA, de trodde de skulle greie å holde seg unna det til 2035. Det var det mest optimistiske. Så det er liksom noe med hele den der greia der, og hvilke og vi har det jo her nå, og vi får jo de konsekvensene i dagliglivet vårt på økonomi og alt med sånt. Men jeg tror liksom selve spørsmålet om fremtidstro, har man fremtidstro, eller tror man at det kommer til å gå dårlig med oss? Det tror jeg. Og hvilke politiske følger det vil få nedover, som vil risle nedover og bli til politiske saker i det daglige. Litt krevende å si, men jeg tror også det med helse- og omsorgssektoren liksom, kommer til å bli en
heftig greie, og det tror jeg også kan bli en hovedsak her i byen også. Agnar, du har stålkontroll på masse kommuner rundt om. Ja, altså, hvis vi holder oss til statsvitenes kategorier, så de putter jo sånn helse, skole, økonomi og sånn, så blir jo helse viktig, og kanskje skole. Men økonomi kommer til å slå inn, og så er det jo mye å minne om at det er ikke et regjeringsvalg, det er et lokalvalg, men det er, samtidig er det jo en folkeavstemning om regjeringen, og der, når vi da har disse usikre tidene, alle disse perspektivene som dere drar opp og som slår inn i folks hverdagsliv, så vil jo det påvirke valget selvfølgelig. Og da blir det liksom opp om Arbeiderpartiet klarer å mobilisere og få en slags fart inn i valgkampen. Det gjenstår å se. Jeg tror ikke helt det, men at det kommer til å skje noe inn i valgkampen, det er overbevist om. Så målingene de har i dag kommer ikke til å bli det endelige resultatet. Men mest sannsynlig så blir det litt bedre for Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Men helse og sosial kommer åpenbart til å bli viktig, og så kommer Høyre til å kjøre hardt på lokale avgifter, som da går inn i lommeboka til folk, og som kan bli en god sak for dem. Men jeg hørte deg på en podcast forleden hvor du sa noe interessant at for oss her i Oslo, fordi du sa at dette med privatisering og offentlig-privat, som Bjørgen var inne på, det er ikke så viktig utover i landet når det gjelder helse og velferd. Det er mer sånn, nesten en sånn... Nei, folk vil ha praktiske løsninger, og ja. Jeg tror masse av Arbeiderpartifolk synes det der er litt vanskelig. Selv her i Oslo så ser de at de må ha, men det må ikke bli ideologisk, ikke sant? Selvfølgelig skal du ikke ha selskap og sånn, hente ut voldsomme utbytter og sånn. Det er ingen som liker det, og det ser vi i barnehagesektoren også, men... Folk vil ha praktiske løsninger. Altså, lokalpolitikk er jo konsensusorientert. Praktiske løsninger finner det som... Altså, folk flest er ikke opptatt av politikk, de er opptatt av gode løsninger, så de kan leve gode liv. Tusen takk skal dere ha, alle sammen. En spesiell takk til Agnar som stilte opp på kort varsel da vi ikke visste om Fridtjof rakk frem. Nå ble det et kjempepanel i stedet. Men tusen hjertelig takk til dere, og takk til dere som kom her, og til dere som så oss på stream.